Men vi sier vel egentlig noe annet, det skal vi ikke si over høytaleranleggen. Siste hit til dame. Lasten andre omgang. 306 som stikker i kommando. Monica Solbakken. Neka Pipe sponset det sammen. Kjører for henne på Drammen. Hadde med seg 10 poeng. Vi var på en andre her. Karianne Mobeck startet med 300. Crazy Racing. Det var høyt oppe på Monica, men Crazy Racing. Det var Karianne Mobeck. Hun har også med seg 10 poenger fra første konka. Vi har 317 her, som var Anne Berit Ulland. TG Motorsport og Bank var 7 poenger siden Volvo 240. Og på en fjerde så langt 314. Jeanette Lønn Tønsberg med 3 poeng. Marianne Mobeck kjører jo ikke så veldig mye bilcross selv lenger, og er kartleser for Joakim Skalstad i rally. Hvor i alternativen skal vi se om det var et sjokktrekk. Mikael Solbakken og Anne Berit Ulland, fjorårsvinneren, på en 30-plassering, og Jeanette Lønn Tønsberg på en 4. Crazy Racing og Karianne Mobeck altså. Nika Solstråla Solbakken. Anne Berit Ulland og Jeanette Lønn. Hører Jeanette Solstråla i alternativen. Har du farta oppe nå så du klarer å lure Karianne Mobeck? Klarte du Monica Solbakken så langt ute på siste runde. Fjordårsvinneren av målløpet. Det blir Nuland tredje og fjerde repassering. Jeanette Lønn, alle 4 damene på siste runde. Siste mulighet. Så vet vi at både eneren og toeren er ferdig med alternativen. Det gjennom Nordre går fint for begge to der. Og det ser ut at det blir Monica Solbakken, NMK Drammen Senta, som får sin andre hit der. Andreplassen gikk til Karianne Mobeck. Tredje til Anne Berit Ulland i Opel. NMK Kongsberg 14 poeng. 306. Monica Solstråla Solbakken, NMK Drammen. Full på 20 poeng og 316. Hun Linnea Turbo Gjelde, GF Motorsport og Kongsberg i Mercedes. Hun har med seg 10 poeng. Det er Solstråla som stakk i kommando. Foran Turbo Gjelde, og så er det Lismester på tredje, og er det Ulteigen på 4. Korsbjørn Teigen. Det er Monica Solbakken. Og Camilla Gosbjørn Teigen. Ligger på en perle på snor her. Og en førepeil til her, før hun kommer inn med et støt. Og Monica rett i alternativen på første mulighet. Vi får se om det var et sjakktrekk da, Monica. Det er jo fet og fyntlig for seg i Nordre. Litt kamp opp bakken her mot målpassering. Men tur på Gjelde svarte opp gjennom Mercedes. Så litt mest på vinke på vink. Så ligger Forsberg Teigen bak og kontrollerer av perioden. Den som smiler og ler her på løpet, det er Monica Solbakken det. Brenner på Drammen altså. Sin samspons av Neka Pipewise, ser vi det står. Korsbjørn Teigen som prøver seg på disse messel i det de går nedover mot Nordre. Og Turbo Gjelde i alternativen. Der har Solbakken vært og har fortsatt ledelse. Da går vi på siste runde foran Turbo Gjelde. Kissvessel og Korsbjørn Teigen. Camilla til Vårdal. Ja, nå holder det bare den runden.
alle runden nå da, og gjøre det på folkens. Ingen ser ut å kunne hamre opp med Monica Solbakken. Hun vil også få tre strake vis bilhåler i tiden. Og ingenting tyder på noe annet. Bare motbakken igjen opp mot målflagget. Og vi gratulerer med en tredje heatseieren, Monica Solbakken. A-plassen gikk til Lund, Linnea Gjelde, Lundbyr på Gjelde. Tredje listmøster, fjerde kongen. Heigen, vær så god. Henning.